Hei, jeg heter Andreas og jeg arbeider av Ungvarsstående og deltene land- og sjåkost. Min høvesoppgave her av Ungvarsstående å gjøre myndakost av ødlom byen og bygden i Førjun. Hetta gjør jeg ved en drone som flyr 100 meter opp i lenden. Dronen har et kamera i bygden og teker lottrettar mynter, og i setten vil jeg sette sammen til et myndakost av ødjen. Da dronen lend og myndene tekner, skulle passpunktet matast. Et passpunkt et punkt som finnes i lenden og som sast av mynden av dronene. Dømer passpunkter steiner som fast i lenden, kloakkbrunnar eller plater som gjørder til endamålet. Passpunktene som målt ved neivun GPS-ere nødt at stedsette myndakortet, såleis at dator eller kors kunne leggjast omanå. Hetta kan til dømes være et matrikelkort eller okkurs teknisk kort til kommunen. Da alle dator savnet inn, ved at det vidgjørt i en telteforrite som nøyde myndene sammen ved passpunkten at framleie nudj og neiv myndakost. Forrite gjør et punktskudd og grundeleg under myndakorsten og kan eisne nøydes til å gjøre 3D-modeller av økene som fløy. Da myndakortet livet, blir det lagt ut av heimasøyene førjakost.fo. Her blir til å suttje øll de myndakort vi har framlagt, samståndes som det eisne blir til at tega korsene nyer avkjøpes. Endamålet vi hesten arbeidet å framleie neiv, avlydende og tøyerhøskende kort til øll.